På skolen så lekte vi en lek som er sånn at den neste personen som vi ser, må vi gå bort og finne på noe med. Da det var min tur, så måtte jeg spørre en gutt vi aldri hadde sett før om han ville bli med meg hjem. Blir du med meg hjem? Hjem? Ja, det er fest. Og da måtte jeg jo ha en fest. Og så kunne vi ikke ha fest hjemme hos meg likevel. For det passet ikke. Så nå skal vi ha fest hjemme hos Emilie og bare late som at det er hjemme hos meg. Men tenk om han skjønner at det er Emilie som bor her og ikke Maja. Nei, det gjør han ikke. Det er bare å sette seg. Ikke så mange på festen? Nei, vi pleier å egentlig ha ganske store fester. Men denne ble litt liten og spesiell. Ja, jeg får det skikkelig gøy på den store festen som du hadde sist gang, da. Har du søsken, da? Ja, en lillesøster. Lillebroren din? Ja. Ok, nå vet jeg hva vi gjør. Ok, jeg starter. Flasketuten. Nødt med sannhet. Ok, Aksel. Nødt med sannhet. Sannhet. Ok. Hvilken jente synes du er søtest? Maja. Søstra di? Typisk Aksel. Takk, lillebror. Nødt eller sannhet? Sannhet. Du må si en jente du synes er søt. En jente på den gamle skolen. Ingen søte jenter her, altså. Ok, jeg snurrer igjen. Ok, nødt eller sannhet? Jeg tror jeg tar nødt, ja. Yes! Du er nødt til å kysse Julian. Kom igjen. Kyss. Jeg tror jeg stikker også.